Mitt navn er Erlend Elias Bragstad. Jeg er makeupartist og frontfigur for Oriflame Norge. Jeg er så heldig at jeg kan jobbe med mote og skjønnhet hver dag, og det har jeg gjort i mange år. Jeg har jobbet blant annet KK, Cosmopolitan, MAG og det nyeste magasinet Stella. Jeg har vært heldig å jobbe i TV, blant annet for Pia og Jasmin, Oslo Girls og Jomfru i nød. Nå, som Oriflame frontfigur, så reiser jeg rundt, holder kurs i mote og trender. Snart kommer jeg til din by. Så har du lyst til å lære litt om mitt fag, så kan du gå inn på oriflame.no og finne ut hvem som jobber med Oriflame der du bor. Jeg håper vi ses.